Hallo i luken, og velkommen tilbake til en ny episode av Pokémon Fire Nuzlocke. I forrige episode så kom vi frem til Cerulean City. Altså i slutten altså, vi kom ut av Mad Moon, og jeg har fanget en ny Pokémon, nemlig Ekans, som jeg kaller for Nagini. Jeg har tjent han veldig mye opp på level 14. La oss se. Og han lærte seg Bite. Det det eneste. Jeg har også tjent i andre også, så akkurat nå så jeg i Cerulean City, der jeg skal slåss på den gymmen, men jeg venter med gymmen til senere. For jeg har fått et tips om at dette skal være den tøffeste gymmen noen gang, siden jeg valgte Charmander som i start Pokémon. Så da får jeg bare vente, så får jeg bare vente med det. Det jeg kan gjøre i mellomtida, det er å, skal finne et tamap her, at jeg går oppover mot Sea Cottage, som det heter, til Route 25. Da får jeg tjent enda med å fange to nye Pokémon til. Det er slett ikke dumt. Skal vi se, jeg flytter da. Hey! Yo, Red! You still struggling along back here? I'm doing great. I caught a bunch of strong and smart Pokemon. Here, let me see what you caught, Red. Okay, da det valgkamp. Hey, Blue! Lenge siden sist. Han har 4 Pokemon. Han ser den først. Pidgeotto! På level 17. Okay. Intimidate. Okay. La oss prøve med Warwrap. Bruke Sand Attack for å være synet mitt. Kom igjen, bruk Wrap! Sånn, ja. Da får man skade i hver runde. Og så bruker jeg Poison Sting. Oi, Quick Attack. Nei, jeg bomma. Ok, da får jeg prøve med Bite. Gust. Det er spesialangrep, det. Ja. Bite! Oi, vi er freed. Ok, da sender jeg ut, Charlie. For den grinen din ligger dårlig igjen. Sand Attack, ok. Ok, Charlie, vis meg, din Ember. Oi, han sender tilbake Pidgeotto, og sender ut Squirtle! Ja, Squirtle har ikke uttrykket seg enda. Den gøy, ok. Ok, da prøver vi med Mega Kick, som jeg har lært i forrige episode. Den treffer. Den er veldig kjent å treffe. Oh, Worgen. Ok, det er super effektivt. Ok, da må jeg sende ut, jeg sender ut Puffen, ja. Squirtle er en gutt. Så det er ikke noe problem i det hele tatt. Og så får han til å synge. Så det er bra. Critical hit. Det er ok. Sing! Ja da, sånn skal det gjøres. Så ok, så bruker jeg Mega Punch. Da våkner han og våkner opp. Bruker Withdraw. Ok. Bruker Withdraw for å øke forsvaret. Ok. Singen! Ok, da sovner jeg igjen. Mega Punch! Jeg bomma. Jeg sover igjen nå. What? Hvorfor bommer jeg Mega Punch igjen? Hva som skjer? Kom igjen da, punch! Mega Punch, sånn ja. Nå må jeg våkne opp. Bruker Wall Gun. Ok, sing igjen. Oi.
Ok, dette er nærligere litt dårlig, han. Ok, ok. Hva gjør jeg nå? Jeg har jo... Jeg kjøpte altså Super Potion. Det var det på. Ok. Sing. Ok. Mega Punch. Die. Get wrecked, Squirtle. Den ute. Neste Pokémon er en Pidgeotto. Da sender jeg ut... Da sender jeg ut til alle. Da prøver jeg med Hyper Fang. Der tok jeg det med en gang. Haha. Bra jobba, Jolla. Du er da. Neste er en Rattata. Som jeg tror nok vil... Nei. Ok, Jolla. Du klarer å slå mot din egen... Ditt eget dyr. For quick attack. Ja. Hyper Fang. Åh, tok nesten av, og så quick attack til slutt. Rekt. Rattata, rekt. Haha! Rolla på level 17. Altså, neste er en Abra. Så da sender jeg ut Nagini. For Nagini har jo Bite, som er en mørketype tech. Så det er superheftig mot telepatityper. Ok. Bite! Nei, det går ikke å teleportere, det er ikke lov i en Pokémon-kamp. Hvor dum er du, Blue, egentlig? Det er slutt å bruke teleport, det virker ikke det hele tatt. Jeg får bare vekke deg som bare det. Din tuffs! For en idiot. Ja, det er vrekker jeg, Abra. Og Nagini opp på level 15. Bra jobba. Blue! Du er en tomsing, ass. Hey, take it easy. You won already. Ja. Du burde vite bedre at Abra kan ikke bruke teleport under en offentlig Pokémon-kamp. Bare når du møter på ville Pokémon, så kan du flykte via på teleport. Hey, guess what? I went to Bills and got him to show me his rare Pokemon. That had a lot of patience on my Pokedex. After all, Bills world famous as a Pokemoniac. He invented the Pokemon Store system on PC too. Since you're using his system, you should go thank him. Well, I better get rolling. Spell later. What is it? Oh yeah, right. I feel sorry for you. No, really, I always plotting behind me. So here, I'll give you a little present as a favor. I fought in Fame Checker. I chatty ghosty like you. That thing's perfect. I don't need it because I don't give a hoot about others. Alright, this time I really am gone. Spell ya. Okay, han har gitt meg en gjenstand. En ny gjenstand som heter Fame Checker. A device that enables you to recall what you heard and seen about famous people. Ja, Professor Oak, House of Daisy, Brock, Miss... Brock, ja. Ja, han så har informasjon om personen de har møtt. Ja. Alle mine Pokémon er med i behold, god behold. Bra jobba, folkens. Bortsett fra deg, Lindsay, da, som jeg ikke brukte. Ja. Ok, da er det bare å gå opp mot rute 24 og fange en ny Pokémon. Det er en liten gresslette på venstre side av her. Ja, her er det. People call this the Nugget Bridge. Beat us 5 trainers and win a fabulous prize. Think you got what it takes?
Okay. Han ser ut først. Caterpie! Ja, ja. Det er bare å wrecken, da. Kjør på, Nagini! Dette er litt match for deg. Bruk Poison Sting og bli kvitt den. Ok, den er ikke subjektiv. Nei vel da, derfor bare bruke Bite, da. Neste er Metapod. La oss se. Ok, du får bli værende ute, Nagini. Bite. Flinched. Bra jobba. Neste er en Kakuna. Jeg er flinsa. Neste er den siste, bare siste er Weedle. Da jobber jeg. Wow, got good stuff. Ok, vi bare fortsetter oppover. I'm second, now it's serious. De kampene går fremover her, det er kalt for Nugget Bridge. Det jeg skal gjøre er å slåss der og slå de 6 tjenerne, så får jeg en premie. Ally sender ut Pidgey. Det er ikke noe problem. Takk for å være Intimidate, så går angrepspoengene ned. Bite! Det er bra med Bite, for den kan noen ganger så kan den flinche motstanderen, og vi kan ikke få angripe. Nagini på level 16! Neste er en Oddish, da sender jeg ut Lindsay! Endelig skal nå... Nå er det heldig som jeg kan bruke deg i denne episoden. Ok. Gust. Sweet scent. Sånn, ja. Lindsay på level 16. Neste er en Bellsprout. Da skal vi se... tilbake til Nagini. Ok, jeg tror det er en guest-type, så jeg får bare bruke Poison Sting. Nei, kanskje også er en giftype også. Ok da. Da får jeg bruke Bite da. Sånn ja. How could I lose? Ja, det er ikke så dumt det heller. Jeg klarer å slå Blue med alle mine Pokémon i behold, og ja. Og tiden er dessverre ute, så da er episoden over, så tusen takk for at du så på, og husk å trykke like og abonner hvis du ser mer Pokémon FireRed. Da er det bare å gjøre det. Det koster ikke et øre engang. Da snakkes vi til neste gang. Da snakkes vi i neste episode. Ha det bra!